Hallo, Bjørnis. Hvordan er det? I dag er vi på vei til nye eventyr. Er du klar, eller? Og hvor er det vi skal an i dag? Gleder du deg, eller? Endelig. Ny plass, nye muligheter. Vi kan... Vi kommer igjen nå. Vi kan gå litt framover her. Og her står det Lillestrøm, Strømmen. Hvor er det, da? Jeg tror det er mange som gleder seg for å møte oss i dag, altså. Masse snø er det, men nå skal vi over veien, skal vi se. Da må vi se begge veier, Den, og den veien. Nå kommer det bil. Men jeg tror det er mange som venter på oss, altså. Nå kan vi gå, Ja. Men, jeg tror det er mange som møter på her. Se her da, Gjernis. Se hvem som er her. Vi er på Lørenskog brannstasjon. Spring da, da må vi snakke med deg. Åh, det var en god kram altså. Og her har vi jo selveste brannsjefen nå. Det. Velkommen til Norges beste brannvesen. Her skal du få jobbe. Se på alle de flotte folka våre. Du skal brukes opp mot skole og barnehager. Du skal brukes til det som er vårt viktigste mål. Å få ned branntilfeller og brannhendelsene som er på en måte vårt viktigste samfunnsoppdrag. Velkommen til Norges beste brannvesen. Vi skal ta en high five rundt der, Bjørnis! Men Bjørnis, du må komme hit litt. Nei, kom hit du nå. Vet du hva? Nå får du hybel her. Jeg regner med at alt nå flytter du hjemmefra. Skal vi se. Hvis det er dere som blir filmet nå, så hvis vi to står... Nei, du må stå der da. Sånn, ja. Sånn. Ja, der kan du stå. Og så må du snu deg, for nå skal alle ønske deg velkommen. Skal vi ønske Bjørnis velkommen, eller? Velkommen! Ja, kom igjen skikkelig da. Velkommen, Bjørnis! Velkommen, Bjørnis! Tusen takk fra deg, ser dere, fra oss her på Lørenskog. Da flytter han inn til Nedre Romerike, og her er mange barn som gleder seg til å få ta del av Bjørnis-prosjektet. Joho!